Du er en av de få personer i verden som ikke er det. Ja, nå er han vel kåret til nummer én i verden gjennom alle tider. Så nå begynner han å bli en superkjendis. Velkommen inn. Her står han. Oi, jeg tenkte at jeg skulle forklare deg litt nå om hvordan denne egentlig virker. Nå ser du at maskinen er bygd opp som en sirkelbane, hvor den kula her kan trille. Dette er en magnetisk stålkule. Og når den triller, så vil du se at hele banen beveger seg. Nå er alt i ro. Jeg setter på kula. Jeg døtter den i gang. Og det som skjer nå er at den presser banen ned på grunn av vekta si. Den passerer samtidig disse magnetene som gynger på grunn av pendlenes bevegelse. Og det vil igjen si det samme som at disse magnetene nå skal vi ta det sakte, er tettere på massen i innkjøringa enn frakjøringa. Det som heter New Energy News i statene beskriver det som liksom power-greia, men det er bare tull, altså. Når denne triller nå, så skjer det de rareste ting. For det første så går alle pendlene synkront etter hvert. Det vil si en tredjedels avstand på denne cirka er delt opp i tre. Og jeg må ha en rundetid på to pendelbevegelser per runde. Da har kula en hastighet som gjør at når han passerer det jeg kaller tagger, så går den inn i en hastighet som sender en spesiell frekvens inn. Og den frekvensen går inn på midtakseren, som bender det laveste punktet, som normalt nå er der hvor kula ligger, så har du det laveste punktet på banen. Når kula kommer her, så er det laveste punktet der. Men på grunn av den der, så blir det laveste punktet forflyttet en millimeter foran kula. Og dermed er ikke dette noen maskin som går, men det er en maskin som ikke aner hvordan den skal få stoppet. For det å lage en evighetsmaskin, det er noe som de som ikke forstår termodynamikkens lover egentlig driver med. Og så kan du si, ja, er du så tjukk i huet at du tror at du klarer å lage en? Nei, jeg begynte ikke for å prøve å lage en evighetsmaskin. Jeg skulle se hvor konflikten mellom hva hjernen trodde på, og hva de fysiske lovene ga oss av resultat. Så alle maskiner ser ut som dette går, og da er det spennende å se hvor er det de fysiske lovene tar det. Men da så jeg at de, etter hvert som jeg eksperimenterte med pendler, så jeg at energiloven, den kan ikke være eksakt. Og da viste jeg også eksperimenter som fikk Finn Engebretsen, som tross alt var professor på Universitetet i Oslo. Og han blir jo spurt etter at han fikk se de eksperimentene mine, så blir han spurt, kan det tenkes at Finnsrud har opphevet en naturlov? Og så sier Engebretsen, fysikere snakker ikke om naturlover, så det er bare en populær måte å generalisere kunnskap på, så ingenting er egentlig lov. Og jeg synes jo det var veldig fint å komme dit, at vi kan gå videre med tankene våre, ikke låse tingene da. Sånn som noen som sier at det går ikke an å komme fortere fram enn sollyset for eksempel. Lyset er den raskeste vi kan tenke oss. Og da gikk jeg ut tidlig og sa at hvis du da surfer på de, skal noen fysiker da fortelle meg at du ikke kan komme raskere? Altså surfe på samme måte som på vind. Dette er snakk om partikler. Kan ikke de skyve noe i vakuum? Er det utenkelig? Og i dag så snakker vi om at det går an muligens å reise fortere enn lyset. At enkelte partikler kan bevege seg raskere, eller at partikler skyver andre partikler i en høyere hastighet. Så dette her er et apparat som åpner hjernen litt. Da. Og det er jo klart at da er det veldig godt at ikke jeg er utdannet fysiker, for hvis jeg hadde vært utdannet fysiker, så hadde jeg låst meg til det jeg hadde lært på skolen. Og du er en av de få i menneskets historie som egentlig klarte å bygge dette. Du er nummer én nå i verden. Ja, denne regnes som nummer én maskin. Men de som ønsker å komme og se på dette, hvordan de kan komme hit? Nei, det er åpent her hver dag fra 12-16. Nei, 12-17. 12-17 hver dag, stengt på søndag. Buss fra Oslo, fly fra Amerika. Hjertelig velkommen. Åja, du fikk mange gjester fra så mange land, eller? Nei, her kommer jo folk, her har de kommet. Et av de første besøkene som var her, var fra Japan.
Og det var et stort firma i Japan, og de ringte til meg og sier at den og den, Yoko Sakazama Akata, et eller annet sånt, jeg husker jo ikke det navnet nå, kom til Europa for å se den maskinen landa, men han, jeg måtte åpne før galleriet skulle åpne, for han måtte rekke samme fly tilbake igjen, for han skulle ikke spise pølse med lumpe en gang i Norge, han skulle bare rett tilbake til Tokyo. Så bare sier de folk velkommen til din galleri og EUGS-maskin? Ja, selvfølgelig.